Låsen har kilt seg fast. Hva skal vi gjøre da? Vi tar dem hjem til Valborg. Hva ble det da? 775 frimerker. Og 300 brosjyrer av rusken. Hva skrape her, hva skal vi gjøre med det? Akerselva, så klart. Nei, nå, Benny. Vel, beveger vi oss ikke alltid på den riktige siden av loven. Men å slenge skrapet vårt i akerselva, slik som alminnelige, bra, hedelige besteborgere gjør. Nei. Men hva gjør vi da? Jeg har en plan. Ja, men Egon, det koster jo penger her. Ikke om natta. Navn. Dere er arrestert. Dømmes Egon Olsen til 60 dagers fengsel for å ha brutt seg inn på offentlig fyllplass i den hensikt å henlegge. På Grønmo fyllplass kan private få levere et kolli gratis uansett størrelse i tiden 8-21 hver dag unntatt lørdag og søndag. Dustemikler! Ja, så har hun tatt fra oss nok en gang vår tappre boss. Vi kan bare sørge over Egon Olsen der han sitter nå. Der han sitter helt alene nettopp nå.